Ja, vi tok ledelsen, styrte matchen fra start. Og har en komfortabel 2-0-ledelse til pause. Går ut i andre omgang, og så får de en billig straffe. Som gjør at de får litt trua, og vi mister litt gnisten. Ble litt bekymra når vi fikk den. Men i det så klarte vi å score 3-1. Og da er vi oppe igjen og har egentlig bra kontroll på 3-1. Og har noen store sjanser i tillegg på 3-1 og burde punktert kampen. Og de brenner vi, da, dessverre. I tillegg så skulle vi hatt en soleklar straffe. Da hadde 4-1, og da hadde kampen vært ferdig. Den fikk vi ikke. Og så gjør vi et bytte hvor setter inn tar Mikkel ut på vingbekken og gjør noen bytter. Og da får vi ja, tre raske baklengs på kommunikasjonssvikt da, i bekkerekka vår. Og det er nok det som er utfordringa, er den kommunikasjonen der. Samtidig som presset vårt kanskje var for dårlig i gjenvinning av ballen høyt i banen. Nei, nei, nei. Reisene har vært helt fine. Det har vært kjempebra opplegg fra både styre og sportslig ledelse, så det er ikke noe å klage på. Utfordringa har vel vært én, at vi har ikke fått alle straffesparka vi skulle hatt. Og vi har fått noen annullerte mål, så det er marginer i fotball. Og sånn er det. Samtidig så har vi gått for seier. Korsvoll borte. Så spilte vi jo hadde vi jo bra taket på dem på slutten av kampen og gikk for å få 2-1 og vinne kampen. Og bli kontra på, så da taper vi den isteden. Og det samme gjorde vi mot Senja borte, hvor vi også har bra tak på Senja og går for seier. Og så ble vi kontra på. Så vi gambla i de to kampene spesielt. Og da sto vi igjen med 0 poeng istedenfor da enten seier da, eller 2 uavgjorte. Og det er klart, det gjør litt med bortestatistikken vår. Tidligere så hadde vi Fløya borte, og den tapte vi helt greit. Det var en jevn kamp, men de skårer på 3 dødballer. Og Grei borte, så vet vi åssen den var. Der var vi ikke all verden og greier å dra i land en jobbeseier der. Så ja, poengmessig så har det ikke vært all verden, men vi har gambla litt også. Så vi har kommet litt skeivt ut, dessverre, på det. Ja, masse tanker om det. Jeg mener at det handler ikke så mye om tre bak, da. Det handler om hvor gode vi er én mot én i situasjoner. Og den store utfordringa har nok vært mer at vi ikke er gode nok i presset vårt oppe. Som gjør at de bak havner i litt ugunstige situasjoner. Så det skal vi jobbe litt med, og så får vi se. Vi kommer nok til å variere i spillet vårt. Både som mot Frigg, vi spilte 3-5-2. Vi har spilt mye 3-4-3, og vi kommer til å spille 4-3-3. Så det vil variere litt avhengig av hvem vi møter. Og så har det litt med relasjoner å gjøre. Vi har nå egentlig bare 3-4 mann som spilte fjorårshøstsesongen. Og det gjør også noe med relasjonene. Og vi fikk en del skader i vinter som gjør at det er mange nye. Og de skal spilles inn, og vi må finne hvor de passer best. Og hva de er best på, og hvem de er best sammen med. Og det er klart at det har gått litt utover denne høst, nei, vårsesongen. Ja, det handler litt om hvordan vi skal presse motstanderen. Og det handler litt om hvor mange midtbanespillere motstanderen har. Jeg liker ikke å være i undertall på midten. Så mot Frigg så visste jeg at de var et veldig spennende lag, og derfor så ønska jeg å ha flere folk på midtbanen, sånn at det skulle bli trangere for Frigg og at vi kunne få flere gunstige brudd. Og det fikk vi også, så det funka jo bra da. Og det er sånne ting som vi vil vurdere fortløpende, avhengig av hvem vi møter. Nei, vårsesongen har vært sånn ja, helt OK. Med litt marginer så hadde vi leda. Det har vi ikke hatt, og da ligger vi nå i utfordrerposisjon. Vi er 3 poeng bak. Ser ikke på det som noe krise, men jeg skulle gjerne ha leda serien. Det var målet. Og
å gjøre det etter ferien. Så vi litt på etterskudd. Samtidig så virker det som spillergruppa har kjempetrua på å greie dette til slutt. Og er veldig samlet nå etter at vi rotet det litt bort mot Skarp. Så vi tre poeng bak, og det ikke umulig. Vi ikke halvveis i sesongen enda. Så vi kommer til halvveis etter to matcher til, og så kan vi se hvor vi ligger da, og så kan vi ta og stake ut for høsten. Men vi har i hvert fall trua. Jeg vet ikke hva supporterne har, men vi har i hvert fall trua. Og det viktigste at vi har trua. Ja, altså det kan holde til å opprykke. Vi brenner jo alt for mye sjanser. Altså vi har jo nå hadde vi jo enormt store sjanser mot Skarp borte. Og da hadde den kampen vært ferdig. Men vi setter dem ikke, og så skårer de i stedet. Og da er det plutselig match. Og sånn er fotball, men vi brenner for mye sjanser. Det ikke noe tvil om. Jeg hadde vært mer bekymret hvis vi ikke hadde skapt sjanser. Så de kampene vi ikke gjør det, så jeg nok mer trist og lei meg. Men når vi ikke setter sjansene våre, så da er det å jobbe med ferdigheter på avslutninger, og det jobber vi med hver dag. Samtidig så skal vi nok prøve å øke treningsmengden litt fra vi starter opp igjen. Det er planen, å ha noen litt individuelle økter, i hvert fall med enkeltspillere, så vi får jobbe litt med spesifikke ting de ønsker å bli bedre på, og trenger å bli bedre på. Ja, vi har fellesøkt 9. juli, og alle guttene har nå noen dager fri, og så har de egentreningsprogram lagd til hver enkelt spiller og noe felles, som de skal kjøre frem til 9. juli når vi møtes. Og så skal vi klinke til fra 9. juli.